Vi skal nå se litt på de ulike geometriske figurene, og det blir jo en del repetisjon av det vi har arbeidet med i timene i dag. Vi skal først se på en trekant og hva det er for noe. Og en trekant er jo da en geometrisk figur med tre kanter eller tre sider. Og en trekant har da, gir vi ofte navn med hjelp av hjørner A, B, C. Vi navngir ofte trekantene mot klokka alfabetisk. Så dette blir da trekant A, B, C. Så dette er rett og slett et tegn for at dette danner en trekant. Og i denne trekanten så har vi tre sider, og sånn den siden her, den heter da AB. Den siden der heter BC, og den siden her heter CA eller AC, alt etter så. Altså vi navngir det på samme måte som linjestykket ved hjelp av endepunkter. Her er også vinkler, sånn at vi har for eksempel den vinkelen her. Det er vinkel A, vinkeltegnet er lik. Og av og til så har vi behov for å navngi dette på en mer definitiv måte. Så dette her blir vinkel C, begynner da, A, B. Vinkel C, A, B. Toppunktet på vinkelen er da den midterste bokstaven, og så er det punkt som begge vinkelbeina går igjennom på hver sin side. Så det er vinkel A. Så har vi vinkel B. Vinkel B er lik vinkel A, B, C. A til B og B til C. A, B, C. Så her har vi navngitt ene linjestykket, som er en del av vinkelen, og der har vi navngitt det andre linjestykket som er en del av vinkelen. Og så har vi da den siste her, så da er vinkel C her oppe. Vinkel C er lik vinkel BCA. BCA. Og det vi også vet, er at vinkelsummen i en trekant er jo alltid 180 grader. Sånn at her, summen av disse tre vinklene, vinkelsummen i en trekant, er lik 180 grader. Det må den alltid være. Vi skal se litt nærmere på det i neste matematikktime, hvorfor det er det. Så har vi da en del spesielle trekanter. Nå kan vi begynne med en likesida trekant. Og det er rett og slett en trekant bestående av tre sider der alle er like lange. Nå er ikke det så enkelt å tegne sånn på direkten, men hvis jeg da jukser til med at jeg vet at vinklene er 60 grader i en likesida trekant, så kan vi da tegne den på den hjelp av det. Sånn, og alle sidene 6 cm. Da har vi en likesida trekant. Og det vi vet er likesida trekant, definisjonen på det, tre sider som er like lange. Altså den og den sider like lange. En konsekvens av det, at tre sider like lange, er jo da at vi også har tre vinkler som også er like store. Altså, de vinklene her, den og den, er alle like store. Og de må da være 60 grader. Sånn at den er 60 grader, den er 60 grader, og den er 60 grader. Det var en likesida trekant. Så har vi da en likebeint trekant. Og det vi vet om en likebeint trekant, er at jo, den har to sider. For eksempel ned til 6 og ned til 6.
Så begge er like lange. Sånn at vi vet at den siden er like stor som den. Og det navnet, likebeint, kommer fra at den har to like sider. Den tredje trenger ikke være lik, og det medfører da at det blir to vinkler som er like store. Så det er da en likebeint trekant. Så har vi da en rettvinklet trekant, og det er da rett og slett en trekant. Så har en vinkel, rettvinklet. Det er rett og slett en trekant, så har en vinkel på 90 grader. Altså, den vinkelen der er 90 grader, i hvert fall tilnærmet lik her. Og en rettvinklet trekant kan også være likebeint, og likebeint kan også være rettvinklet, men en rettvinklet kan aldri være liksida. Så det er på en måte de tre trekantene vi har et spesielt fokus på nå. Og så skal vi se litt nærmere på noen få firkanter også. Og da skal vi begynne med et først hva en firkant er for noe, og det er en figur med 4 kanter. Og det vi vet da, hvis vi da tenker på vinkelsummen i en firkant, så her begynner jeg bare å tegne en firkant. Nå er det bare en helt vilkårlig firkant. Og spørsmålet er hva er vinkelsummen i firkant? Jo, det må være 360 grader, nettopp fordi at en firkant kan du dele i 2 trekanter. Vi vet jo at da har vi en trekant der, en trekant der. Vi vet at vinkelsummen i hver av dem er 180 grader. Og da må vinkelsummen i begge 2 trekantene her bli 360 grader. Og her kan vi også navngi firkant A, B, C, D. Og så kan vi da snakke om vinkler ABC, vinkel BCD, og så videre. Og her ser vi jo da poenget med å faktisk navngi vinklene, for hvis vi her sier vinkel C, så kan vi umulig vite om det er den vinkelen, eller den vinkelen, eller eventuelt den vinkelen. Sånn at da er det en fordel å vite at det er vinkel BCD vi faktisk snakker om. Så har vi da et rektangel. Et rektangel, det ligger i navnet rektangel, rett vinkel. Rette vinkler. Det er liksom hovedklu i et rektangel. Et rektangel så er alle vinkler 90 grader. Det er så enkelt å få til sånn uten å, men sånn noenlunde i hvert fall. Sånn, alle vinkler er 90 grader. Og det får da noen konsekvenser. Mellom annet så vil motstående side være like lange, og motstående side vil også være parallelle. Den er parallell med den, den er parallell med den. Og så har vi et kvadrat. Og den har da alle sider like lange. Og alle vinkler er 90 grader. Altså, for eksempel, 3 centimeter. Den er 90, den er 90, den er 90, den er 90. Den siden er like lang som den, og like lang som den, og like lang som den. En konsekvens av dette er jo at 2 og 2 sider er parallelle, den siden er parallell med den er parallell med den. Og vi ser at et kvadrat er altså en strengere definisjon enn et rektangel. Sånn at hvis vi ser på definisjonene her, så er jo her alle vinkler er rette. Det vil si at et kvadrat også er et rektangel, men vi bruker ordet på kvadrat, for det fortelles mer enn ordet rektangel. Så har vi parallellogram. Og det blir ofte tegnet, ja det er 2 og 2, 2 og 2 parallelle sider.
eller 2 og 2 sider parallelle. Ofte blir det tegnet på den måten der. Nå var ikke dette sikkert det var så godt å få til, men skal vi se. Sånn. Sånn. Og en konsekvens av at 2 og 2 sider parallelle er jo at det er motstående vinkler. Hvis vi tar for eksempel den og den, de blir like store. Så har vi den og den blir like store. Og så har vi også at sidene blir like store, eller motstående side, den siden og den siden. Og så har vi da den siden og den siden, som blir like store. Og vi ser jo da at et rektangel er alltid et parallellogram, mens et rektangel er da en strengere definisjon enn et parallellogram. Sånn at vet vi har et rektangel, så sier vi det. Har vi et parallellogram, så bruker vi ofte det begrepet. Men vi vet at et rektangel må alltid være et parallellogram, for at et rektangel har alltid 2 og 2 parallelle sider. Så har vi rombe. Og det er da rett og slett at vi har 4, eller alle sider, like lange. Den her er på 3 cm. Hvis jeg da tar 3 cm her. Ja, nå ble det jo tilnærmet et kvadrat dette her. Hvis jeg da jukser det, ja, det går bra. Ja, det ble det nå. Jeg tror vi tegner en ny figur på neste side. 3. 3. 3. Og så 3 der. Der har vi en rombe. Og da alle sider like lange, konsekvenser av det, motstående vinkler er like store. Så er den og den. Og en rombe så er alle sidene like lange, og det vet vi. Og 2 og 2 sider parallelle. Den siden er parallell med den er parallell med den. Og vi ser da at en rombe vil alltid være et parallellogram, og et kvadrat vil alltid være en rombe. Den siste figuren vi skal se på, det er trapeset. Og da har vi rett og slett en figur som har 2 parallelle linjer. Eller side. Det er bare å skrive side. Det vil si, vi har sånn. Og det kan være sånn, for eksempel. Poenget er at de 2 er parallelle. Utover det så har det ingenting å si hvor de andre sidene går. Den er parallell med den. Og det er egentlig det eneste vi vet om et trapes i foreløpig. Den er ganske enkel å regne arealer, men det skal vi komme tilbake til. Det dere skal få i oppgave nå, er å tegne en firkant, og så skal det finne midtpunktet på hver side, sånn at hvis det for eksempel har en side her som er 8 cm, så tar det 8 delt på 2 og finner midtpunktet der, og det gjør det ved hjelp av lineal. Skal det finne midtpunktet på hver sidene, trekk linjestykker mellom midtpunkter, sånn at linjestykker danner en firkant. Det vil si, har det en firkant her, midtpunktet der, sånn så blir det å trekke de linjestykker, sånn at det får en eller annen firkant inn i firkanten. Og da skal det prøve å se hva slags ny firkanttype jeg får, altså hva de vi har sett på nå får det, og så blir det alltid en sånn. Prøv da med et par-tre til firkanter, og se om det alltid blir sånn.